President, det rørende hvilken omsorg statsråden har for de verdikonservative i Høyre. Men jeg tror kanskje han skal overlate til de som verdikonservative og bekymre seg for vår helbred. Sist jeg sjekket var statsråden ikke blant dem. Og jeg må si også, det må være mulig på den ene siden å si at ja, det viktig med kulturminnevern. Ja, Riksantikvaren har en viktig rolle å spille. Og på den annen side si, det kan faktisk være at vi må se på mandatet til Riksantikvaren. Det kan kanskje være at det mandatet litt utydelig. Det kan kanskje være at det skaper en viss, hva skal man si, unødvendig friksjon mellom det lokale selvstyret og Riksantikvarens rolle. Og jeg mener at det mulig å forene disse to. Vi ønsker, og det sa jeg også i mitt innlegg, at vi ønsker en sterk riksantikvar. Vi mener det viktig å ta vare på kulturminner, og det skal vi også gjøre. Samtidig så krever vi også noen form for forutsigbarhet i Riksantikvarens rolle. Og vi mener å se nå en god del eksempler på at det ikke så enkelt. Og da må det være lov å påpeke at det kunne være bra med en vurdering av Riksantikvarens rolle og mandat. Så peker da statsråden på den debatten i Bjørvika. For oss handler ikke dette om enkeltsaker. Det handler om prinsipiell tilnærming til dette. Vi mener at det lokale selvstyret viktig. Som verdikonservative så mener vi det. Vi mener også at kulturminnevern viktig. Vi mener det mulig å harmonere de to, men det krever kanskje en noe annen tilnærming til dette med Riksantikvarens rolle. I Bjørvika så, siden statsråden selv tok det opp, så det klart at det oppleves som underlig når Riksantikvaren kommer lenge etter at toget gått, og den forrige Riksantikvaren ikke hadde innsigelse. Og så har en ny innsigelse på en plan som allerede vedtatt. Det klart at det oppleves som spesielt. Det samme gjelder da på Bygdø med Ridehall som står der, hvor samlet Oslo-benk tilhenger av den, samlet bystyre, enstemmig bystyre. Det klart, det mulig at Riksantikvarens rolle her kunne vært tydeligere i forhold til hva man i og for seg forsøker å ivareta. Så for å konkludere, president, så klarte statsråden å provosere representanten ved hans innlegg og appellere til å begynne å snakke om verdikonservative og Willoch. Det hjelper det, men jeg mener altså at dette fullt ut forenlig, og jeg synes det overraskende hvis ikke statsråden klarer å være enig med meg i det.